Velkommen til SKAM! Vær så god, Noora. Du skjønte jo ikke hva jeg sa! Vær så god! Ok, det var en liten fokus. Jeg har mistet alle tingene mine, liksom mobil og nøkler og alt. Mobilen og nøklene og alt. I dag, jeg blir så selvbevisst på kamera. Se meg, jeg begynner bare å se. Ok, Astrid S kommer. Klokken, når kommer hun? Cirka klokken tolv. Både Thomas, Marlon, Terje vet jeg faktisk ikke, men han har ikke sagt det eksplisitt, men i hvert fall Herman, alle guttene i SKAM, forelsket i Astrid S. Og hun kommer i dag uten at de vet om det. Så vi skal filme reaksjonen deres når hun kommer, fordi jeg maser sånn ordentlig sånn, kan du være så snill og hukke oss opp med Astrid S, og hva er muligheten for at vi kan treffe henne? Så da har vi tenkt å bare sende henne inn i en scene uten at de vet noe om det, og så filme reaksjonen. Skuespilleren vår er der, skal være der allerede, så jeg må rett opp i skift. Noora William der. Noora William er der, hvis William kom på tida. Jeg sendte han veldig klokka 7. Altså, hvis Thomas kommer på tida, William ville komme på tida. Ja, Thomas da. Han sendte meg melding klokka, eller sendte han melding først, så svarte han klokka 7:15. Jeg spurte bare om han var våken og på plass. Og så skriver han bare, walla balla bing bong. Det var sånn, ok. Vi skjøtte de der scenene i går med Noora og William i senga. Første scenen i siste episode. Og Thomas sovner. Det har vært det største problemet. De skal jo sove, men han sovner i hver tagning. Ok, nydelig. Ok, og så legger vi dere på midten, og nå skal dere sove med ansiktet helt tett opp ørene. Bra. Og så Thomas, legger du deg lengre ned. Kan du bare komme litt lengre ned her? Enda litt lengre ned. Hvorfor ler du? Fordi han sover. Thomas, enda litt lengre ned. Du sover ikke da på jobb. Du bare, Thomas, som bare. Det er hans verste mareritt at jeg skal være der når han våkner. Sover han bare, Thomas! Ok, legg deg enda lengre opp. Altså, prøv dem å ha armen rundt, sånn. Bra, og så legger dere dere og ser på hverandre bare litt nærmere speilet. Dere må flytte dere litt nærmere speilet. Og så kan begge to legge seg på magen. Thomas, nå må du våkne, for nå skal vi over i manus. Men jeg er rett. This is T.Y. Hayes. I'm right here. Somewhere in Oslo. Chilling. Playing in the sex scene. What's up? Tyggis. Jeg må ha tyggis. Det er tyggis på sett. Jeg skal klime. Jesus Christ, du er helt rød rundt noen. Kan vi få en eller annen sånn våtservett? Ja! Nei!
sier du nå? Herregud. Du må finne en naturlig inngang på det selv. Nei, du kan komme. Ja, vær så god. Nå skal jeg hente Herman. Han har gått seg vill. Nei. Ok. Ja, vi skjønner ikke hvor han er. Message in English, hvor er han? Vi kan... Nei, kommer til deg. Nå er de sen om ett minutt. Du skal ikke være med på do i sted. Hva er det for noe? Er det et problem? Jeg sa jeg hadde demensen. Ja, det er kanskje en grunn for at jeg ikke har lyst til å være med på do, da. Dette er ulovlig. Det er prostitusjon. Prostitusjon. Er du... Jeg offrer meg her for bussen, ok? Er du desperat, Lisa? Er det... Hvis jeg ser veldig rar ut da, i trynet. Du ser veldig rar ut, du ser helt mye ut. Bare pakk opp. Jeg lurer på om du skal være litt mer glad for å se Noora, selv om du er stressa. Ja. Du er litt glad. Men har ikke vi truffet, så er ikke det naturlig å klabbe, liksom, eller? Jo, kanskje. Hei! Ok, det var ikke noe. Det er ikke noe blokk her. Sitten inn without a shirt on. Hei. Vente vennene våre. Vennene våre som skal være statister. Nei! Hello! Ok, da må de kanskje få kamera. Hello, sir. Sir, hello. Hello. You are yellow. Det er Dolce & Gabbana. Mari! Ja, det gikk veldig bra. Det gikk veldig bra. Det har med meg personal camera til deg. Let's go up to the top terrasse. Oh yes. Don't we? Oh, hi. I didn't see you there. Well, my name is Marlon, and welcome to my crib. Here we have all my guests. What y'all come here for? Oh, we came here to dance, but we will pop in the dance. What that mean? That means... Well, come on, take a look. Here you can see we're making ready to a great big party. All the drinks you can have, of course, without alcohol, because... Yeah. Just because. These are all the girls and the DJ we have right here. I'm on a new level. I'm on a new level. This is my cousin Franco. He's from Italy. Franco. Hola. Welcome down. Take a look down, sir. You take a look down, sir. This is my home front here. I just bought this sweater for her. This is all the food we have. Just in case we're having a throwing a big party, which we are. This is my crib.
var det her du Susanne, Astrid. Vi skal rigge sammen den scenen natten da. Marte til Susanne. Ok, da kom bort en trappa, så gjør Julie det klart. Hvis vi kanskje har noen i bakgrunnen der, kan vi få noen i bakgrunnen der? Jeg er så bra, kan dere snakke om gutta? Skal vi snakke høyt, eller skal vi? Åja, det skal være en dialog man hører. Ja. Og utdøren der, på høyre sier når du kommer ut, så står det en guttegjeng på fire. De går du bort til bare halva. Forskjellig. Skal du? Ja. Ok. Ok? Da ligger vi med bildet på ditt. Dette blir veldig, veldig, veldig gøy. Ok. Ok, så dere står sånn og snakker sammen. Det føles litt rart. Nei, det føles riktig. Jeg har aldri hatt noen samtale i fire før. Ja, det føles riktig. Ok, bra. Skulle vi, hvis, skulle vi ha, kanskje noen jenter komme bort og snakke med deg? Ja. Susanna, hvem var det vi skulle ha inn i den scenen med din gutta? Vi har en jentestatistikk, skal jeg sende nå? Ja. Ja. Ok. Det høres litt gærent ut å si, men det har vært et eventyr å starte.